Takk. Kjære dirigente, kjære landsmøte. Jeg tog meg selv i å undre hvor henne det var blitt hen, vår hjertesag nummer én, nemlig eldreomsorgen. Når jeg begynte å tenke, så kom jeg frem til at det faktisk var hjertesagen vår ennå, men det kom litt til skyggen av andre viktige saker for oss FRP-ere. Og i tillegg så har vi noen journalister rundt om i dette landet som er mer opptatt av å snakke oss ned enn opp. Men det er på høy tid, kjære landsmøte, å brette opp armene og begynne å tenke på dagens og ikke minst morgendagens eldreomsorg. Vi vet at i årene fremover så vil antall eldre øke, og de eldre vil bli eldre. Vi vet at det er en stor eldrebølge som ligger foran oss. Og vi må være klar til å ta imot dette. Vi må ha en trygg og verdig eldreomsorg som ivaretar våre eldre uavhengig av kommunens økonomi og hvor i landet de bor. Vi vil ha en statlig finansiert eldreomsorg. Det vet alle i denne sal. Vi vil også ha en konkurranseutsatt eldreomsorg, og det må vi jobbe hardt for å få til. Og vi må også jobbe hardt for å få flere til å jobbe inn i faget, og ikke minst må vi bruke mye penger på teknologi. Men vi må ikke glemme de varme hendene. Tanken på at alt for mange eldre sitter og er ensomme og omtrent innestengt i sine egne bopel rundt omkring i dette landet, det gjør at jeg blir lei meg. Vi må tenke nytt og være i forkant, og ikke være etterpåkloge. Vi må ha sykehjemsplasser når Siv og Bård trenger det. Det er ikke gitt at Siv er familie eller pårørende som kan ta vare på henne, og da må stat og kommune gjøre det. Og når Bård trenger en omsorgsbolig, så må den stå klar. Han må få den opptreningen og den lille hjelpen han trenger for å få en verdig og god dag. Ja, dette må vi ha klart. Vi vil ha en enklere hverdag for folk flest, og i dette tilfellet så er det våre kjære eldre. Takk.